Ja. Jeg heimatflytter fra Jeg har bodd på Lillehammer de siste 9 årene. Og fant på ut med at det var på tide å komme seg hjem igjen. Med kone og to barn og slikt, så fristet det med noen besteforeldre litt sånt i hjemme i trakk. Så etter 9 år med programvareutvikling på Lillehammer, så fant jeg ut at prøve seg her i Telemark, det er spennende. I hvert fall når det er såpass giv i IT-miljøet her. Så jeg har tenkt å ha startet opp litt med systemutvikling og rådgivning. Ja. Jeg har fått lov å være med i Geoservice, som jeg jobbet i tidligere, fra de var et konsulentbyrå til og fra dag 1 da de begynte med programutvikling. Så jeg har vært med i hele gründerperioden, og de leverer i dag systemer til 300 kommuner i Norge. Så det har vært en spennende arbeidsplass. Så jeg håper det blir like spennende å jobbe her fra Bø og Grenlandsdistriktet. Ja. Jeg tenkte bare skulle si litt om hva jeg holder på med akkurat for øyeblikket. Jeg har ikke slett helt tak i Geoservice på Lillehammer. Jeg jobber fortsatt en del for de. For øyeblikket så er det rammeverk for webutvikling. Vi har jobbet en del med ASP.NET og Ajax-baserte løsninger, og har vel kommet til en punkt hvor kompleksiteten og hastigheten detter, og trenger å få et bedre rammeverk for hvordan vi bygger det. Så det er et av prosjektene for øyeblikket. Også har jeg jobbet med integrasjoner mot Microsoft sitt CRM-system, som akkurat er levert til Fredrikstad kommune. Ellers er jeg også engasjert av e-senteret, som holder til på næringsutviklingen i Midt-Telemark. Som er rådgivningskompetansenettverk for elektronisk forretningsdrift. Så de trenger stadig noen småprosjekter som er interessante. Så da får man satse litt inn i portalsystemer og forskjellige CRM-systemer. Og Midt-Telemark-rådet, som er i 3 kommuner rundt Midt-Telemark, der er engasjert av for å bistå med kompetanse innen standard rundt kommunebransjen. Så jeg tenkte jeg skulle holde meg til 3 minutter, da. Kjempebra. Så det er bare å ta kontakt i dag. Så lurer på. Takk for meg.